Vem? Hey peeps, peeps yo. Hei Erling. Er ikke fin? Han er i jøken her. Jeg hadde tenkt å klippe meg. Kaller meg jøk, er det smarthet når jeg gjør det her. Jeg vet ikke om jeg stoler på det her. Men det går an å prøve. Det vi har tenkt, vi har tenkt å ta så snart på meg, og synes ikke du er stålig, men tenk at det er barbemaskinen, så barberer jeg alt. Du ser en sånn linje her, så vi skal barbere alt rundt her, og spare det på toppen. Og så den toppen her skal jeg ta litt sammen. Ta saksa. Da hadde vært fint. Da hadde mamma vært glad i meg da. Så dere kan prøve å tenke hvordan tror dere Ole kommer til å bli neste klipp nå, så ser jeg at han er ferdig med resultatet. Ja, men filmer litt at han barberer seg. Jeg tar det. Ok. Hvordan skal jeg gjøre det her, Stelle? Du kan ikke holde kamera, du, nå. Nei, det holder jeg. Da tar jeg... Kom på min side, Erling, for da ser vi... Bare snu det her, jeg starter med den siden her. Ja, jeg skal. Det er veldig trygt. Ok, Morgan. Da er vi ready. Nå er jeg nervøs. Jeg skjønner, ja. Er du på... Ja. Det skjønner jeg! Det var tre. Det var tre. Nei. Nei, 500. Ja. Er du som mora di? Jeg? Ja. Ja. Bare sånn, skal du sjekke om hun legger merke til forskjell? Kleppet du han sånn før han fikk sidecut, liksom? Ja, Erling hadde jo ikke. Også Erling hadde tillegg mindre hår. Og så brukte vi kjøkkensaks, da. Sær? Ja. Ja, faktisk. Det er ikke drygt. Jeg var sysselig på story, da. Jeg vet ikke hva. Du kan sikkert stoppe nå, Ali. Nei, da. Ja, men du kan heller starte igjen når jeg kommer på andre siden, da. Ja. Høyt opp. Ja, jeg vet det der, men jeg er liksom på en chill, da. Hvis du går... Hvordan tror du det går nå? Jeg er nervøs, jeg vil ikke se. Ja, akkurat den mikken, jeg ser sånn med Asian. Nei, ikke meg. Det der er faen meg mye hår, ass. Ja, det er, jeg tar jo bak. Har jeg så mye hår, da? Sånn. Hvor mister hodet håret sitt? Jeg skal snart ta andre siden av hjemme. Tror du å se på deg? Ja, det er hodet. Da får du tillegg sett litt grann. Bare stopp den her litt. Jeg har ikke... Det er den siden jeg har håret på. For jeg ser litt at jeg ser det meste av skylden, men... Bare be deg litt mer. For den går her, og så går den... Her... Hold deg sikker, da. Du har liksom... Jeg tok på der du har skylden, men det var bare... Det var liksom... Det var ikke helt rett. Ja, glemmer jeg også. Jeg kan også se... Åååååååå, der merker jeg det røsker jeg nå, Sonny. Ikke ta bakgrøtta, bare på vise kortet siden der. Hva er det sånn? Stikk litt ned i deg. Ikke bruk opp kamera på Ole nå. Bakhudet der, Ole. Det er bare... Bare be deg opp, Det er ikke trygt når du vinner, Ole. Dette er ikke trygt. Dette er ikke trygt. Damen, du får faktisk det, jo. Nå er jeg imponert, Ståle. Jeg skal bare... Ok, jeg bare be deg litt sånn. Du kan ståle for bra, men du kan ståle for ståle. Rip. Hvor mye penger sparte du av det her, Ole? 320 kroner. Jeg sparte vel 100 kroner. Jeg skal jo ha 200. Ståle. Det her var din idé, ja. Ståle nedrom privat. Frisør. Nå vet dere hvor dere skal dra en pips. Men jeg er bare gratis på venner. Det... Ståle jobber jo svært. Jobber litt. Nå fikk jeg déjà vu-følelse.
Mm. Når han sa det, å jobbe hvitt. Åh? Det mener jeg du har sagt før. Typisk strålige ribber. Men det, det er han her, det er han spesielt. Jeg liker ikke at du skjelver når du går over. Skal jeg ta her, Ole? Ja. Jeg må nesten, ettersom du er høyere meg, så må jeg nesten ha noe stå på noe sagt, for jeg skal få... Signatur. Stå... Det er håret her, Klåle. Er det meningen at jeg skal se den? Nei, det er der, derfor jeg må... Enten må du bøye deg litt, Ole. Ja, nå har jeg bøye meg litt sånn. Der, ja. For nå finner jeg ut hvor den svingen skal være. Der er det typisk, du ser på sånn proff-logger og sånn, så sitter og filmer seg selv når de klipper. Roman? Mhm. Det kan vi ta et på. Det blir rett opp her, for den blir riktig... Gutten høres proff i dag, men jeg skal bare rette opp her! Ja, men når jeg, når jeg gjør sånn på andre personer, eller enn meg selv, så er jeg alltid jeg er mer nervøs da. Der gjør du det her på deg selv? Det nei, jeg gjør ikke det på meg selv. Kjeft nå. Står det hjemme i feil, liksom? Ja, men vi kommer tilbake. Nå er jeg fin nå. Sånn skal jeg gå på byen litt. Be right. Stammer det dårlig, altså. Det er normalt før. Men den er ferdig. Please! Det var deilig, ass. Yay! Ja da. Nei, vi gjør en forskjell der, for da vet du da. Jeg spiller alltid ett for vårt hakt, men blir det andre, det er det andre. Og andre. Nå går jeg opp i akkorden. Og så går den igjen. Da blir det mer. Nå jeg lurer på det som er lettere for deg, det er, siden du bare har den sånn der nå, og så legger vi til et vokaler, og så etter vi har lagt til vokaler, så legger du til flere ting, liksom. Ja, vi kan gå an og prøve det. Det likte den ikke! Ikke med det ordet jeg har, vet du. Når de birdsas kommer... Ja. Så merket du ikke at jeg filmet den, ikke? Jeg ser på det. Ja, Ole, når jeg ser på ordet nå, så... Jeg tror ikke, så det var lidelig dagen. Jeg har kleppet meg litt av hvert, ja. Så... Jeg håper dere likte det lille dere så, jeg vet ikke hvordan det ble, men legg en like, kommenter og abonner, så snakkes vi. Hallo, bye.